Jeg registrerer at statsråd Storberget ikke vil diskutere overfallsvoldtekter, ikke spesielt interessert i å diskutere konkrete bemanningstall, og kommer altså med alkohol som den store saken, som et av hans største politiske nederlag i denne regjeringen i forhold til å pålegge kommunene noe som han brukte 5 år på å argumentere for. Det synes jeg interessant i forhold til det første spørsmålet fra FrP. Så jeg skal gå tilbake til det spørsmålet handlet om, det foregående spørsmålet, nemlig overfallsvoldtekter. Mangelen på synlig politi i Oslo har en betydning i forhold til å forebygge overfallsvoldtekter, ikke alene, men sammen med andre tiltak. Politistasjonssjef Kåre Støylen sa på TV for noen dager siden at antallet patruljerende politifolk i Oslo er vesentlig lavere enn i fjor. Han anslo at behovet i Oslo sentrum alene er over 350 flere politifolk. Og situasjonen er den at det er 100 færre tjenestemenn på orden i Oslo i dag enn det bare var for 2 år siden. Tidligere så har byrådet i Oslo vist hvordan de i fravær av nok statlig innsats skaper trygge lokalsamfunn ved å leie inn vektere langs de mest belastede områdene i byen, da man altså fått narkotikaomsetningen ned og tryggheten opp. Nå har byrådet utfordret statsråden på å være med på å ta imot penger fra Oslo kommune for å skape mer trygghet i Oslo by. Til nå så er denne oppfordringen blitt ubesvart, så spørsmålet mitt til statsråden for blant annet å forebygge flere overfallsvoldtekter. Hvorfor vil ikke statsråden støtte forslag fra Oslo kommune om å la kommunen bidra til å finansiere politi i Oslo kommune, sånn at vi kan sikre innbyggerne bedre trygghet enn i dag? Statsråd Knut Storberget. Jeg mener man skal lytte med andakt når Høyre stiller spørsmål om antall politifolk. Det er altså sånn at uansett hvor mye man vrir og vender på antall politifolk ute i politidistriktene, så er det ett kjernespørsmål. Og det er hvor mange politifolk vi får ute i gatene. Det er helt avhengig av hvor mange vi utdanner. Og det er jo der regjeringen, som jeg deltar i, tok grep. Og som resulterer også i at vi i løpet av de årene vi har sittet, altså utdanner 1600 flere politifolk. I motsetning til hva Høyre gjorde når de satt i regjering. Slik at jeg håper å si, man skal jo virkelig lytte til André Oktay, representanten Dahl, når man påviser for lite politifolk. Fordi man bør i hvert fall ikke gjøre det som man gjorde under forrige regjering. Og det er klart at det, når man hadde et politihøyskoleopptak på 240 studenter, var det vel, på det laveste i forrige periode, eller under den høyrestyrte regjeringen, så er det klart at det bidro ikke akkurat til at man fikk opp antallet politifolk i Norge. Nå har vi altså opptak på 720 studenter. Og jeg mener, og det har Høyre støttet i Stortinget, og det er det som vil gi mer politikraft i Norge. Og når det høyrestyrte byrådet i Oslo nå etterlyser mer politifolk er villige til å betale for polititjenester, ja, så imøteser jeg henvendelsen fra byrådet i Oslo. Så skal vi håndtere denne justisdepartementet i den grad man ønsker å bevilge penger inn til politiet. Men det er jo ikke sånn at byrådet i Oslo plutselig har mange flere politistillinger. Når da altså noen og 90% av de ansatte, eller de utdannede fra Politihøgskolen, faktisk nå har jobb i politiet. Slik at antallet politimennesker i Norge, det er helt avhengig av hvor mange vi utdanner. Og så vil jeg også påpeke, som vi gjorde i sted, vi må også ha andre tanker i hodet enn bare hvor mange politi som patruljerer i gaten. Oktay Dahl til oppfølging. Ja, hver eneste av de 1600 har vi vært med på å støtte her i Stortinget. Regjeringen har altså avslått vårt tilbud fra en så godt som samlet opposisjon, ha en forpliktende opptrappingsplan for å få ansatt. Det handler ikke bare om å utdanne, det handler også om å ansette. Der har regjeringen vært passiv. 9 av 10 budsjetter, så har Høyre foreslått større budsjetter, og nå føler jeg at det blir sånn barnehaveopplegg her, så jeg synes vi skal gå tilbake til det spørsmålet handlet om. Hvorfor er statsråden prinsipiell motstander av at Oslo kommune skal medfinansiere trygghet i egen by? Når de burde faktisk være glad, statsråden burde være glad for at man faktisk får støtte fra et byråd som vil noe med denne byen her, som vil ha trygghet for kvinner som går utrygge på gata, ikke tør å gå i deler av byen. Det kunne kanskje være greit at man begynner å svare på spørsmål, framfor å komme med disse foilene man har kommet med nå i 5-6 år, som at det ikke blir sannere uansett hvor mange ganger statsråden kommer med det i forhold til påstander om Høyre. Statsråd Storberget. Det må være interessant hvor mange vi utdanner. Og det må jo være interessant hvor mange av de som får seg jobb, når man vurderer antall politifolk i Norge.
Slik at jeg føler markant behov for å fortelle hvordan situasjonen der er. Og det er altså sånn at når regjeringen i forrige års statsbudsjett valgte å bevilge penger til å ansette de nye, så er jeg glad for at man lykkes med det. Når det gjelder pengene som er tilbudt via media fra Oslo kommune, så har jeg sagt at vi imøteser den henvendelsen og skal håndtere det. Men det er klart at hvis det er ut fra en forhåpning at det plutselig blir mange flere politifolk i Norge, når vi har ansatt hele kullet fra Politihøgskolen, da må man begynne å ta fra andre politidistrikter. Og da vil jeg anta at Høyre sine lokalpartier i andre byer og tettsteder vil reagere.